Ikke ring noen som helst, ok? Ikke ring. Riktig god dag, alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Det er utrolig hyggelig å se deg. Mitt navn er Fredrik Hjell Nordvind, og hjertelig velkommen til spillet Payday 2. Spillet som lar deg rett og slett leve som en pøbelgutt med å rane en bank. Og det er det akkurat det vi skal ta oss ned i dag. Altså, jeg merker at det er noe jeg virkelig ikke sier ofte. Jeg skal rane en bank. Det er ikke noe som klær meg det, ass. Det er noe som ikke klær meg i det hele tatt. Så da har vi ankommet banken. Vi har parkert vanen vår bakom her. Jeg har med tre kompiser med Houston. Jeg har med oss Sangress og Joy. Her har vi da banken. Harvest and Trusty. Her har vi en kompis. En vakt. Her er Walton. Her har vi også en keys. Skal vi se. Ok. Vi må ta den der. Beklager, men han er et nøkkelkort som jeg trenger. Thank you. En nøkkel jeg trenger for å komme meg inn på security-rommet, skulle du si. Og jeg vet det er han som er owneren. Så da skal vi komme oss inn i banken. Gjennom denne døra her. Tusen takk. Alright. I just wanted to ask if I could get a transfer to somewhere exciting. No? Foreløpig så går det veldig, veldig fint. Vi har gått inn på security-rommet. Vi må ta og bagge denne fyren her. Vent da. Hold F to bag the corpse. Har ikke jeg fele? Åja, jeg har sånne her, skal vi se. Kaster jeg bare det rett ut her. Trenger jeg ikke det heller. Oh shit. Ah! Viske, da. Det er så dritt at vi har den der, ass. Nei, jeg kødde ikke. Jeg synes det er så trist at vi har den der. Må vi ha den der, liksom? Jeg hater det. Ned på bakken. Nå! Kom igjen da, gå ned. Kom igjen da. Hvem som skjer meg egentlig? Jeg trenger en bottle bag. Tusen takk. Ta med deg inn på rommet her, ja. Så kaster jeg bare her. Og du, kom hit. Følg meg. Fort! Men spørsmålet mitt er nå, har jeg egentlig et eller annet, har jeg noe i det hele tatt egentlig som jeg kan bare lure noen folk med? Jeg tror ikke det, ass. Oi, her er peng. Ja da. Ta rolig. Det blir veldig mye draping i dette spillet, ass. Det blir veldig... Jeg må ta ut mange folk i dette spillet her. Altså, jeg prøver å gå stealth, liksom. Jeg prøver å ikke gå oppdaga. Men det er jo helt klinende mulig. Jeg er så glad for at jeg har en sånn her, ass. Uff. Altså, det går ikke, vet du. Det går ikke. Jeg har to cable-tar i sted. Det er liksom, that's it. Men det går ikke. Når de her skjer det, vet du, så... Hvordan skal jeg gjøre det da? Jeg vet ikke hvordan skal jeg gjøre det. Jeg har en idé, men det blir bare... Men det er folk utenfor oss. Og så har vi en vakt til. Jeg må ta den siste vakt. Ok. Det er som aldri til å gå. Det er som aldri til å gå. Say, I just want...
Ok, ok, vi er på en roll, vi er på en roll, nydelig. Det er to med siste vakta, nå er det ingen vakta som er igjen. Herregud. Men jeg er veldig glad for noe, det er ingen som beveger seg. Jeg har brukt alle sammen. Ja. Da får du bare lide der, du da. Da får du bare lide der. Ok, da går vi inn på å gjøre det som jeg måtte gjøres da. Ja da. Så hvordan er samtidig å gå, jeg vet ikke. Jeg har ingen annen sted, det er samtidig å gå rett vest der. Sånn. Der. Ned bakken. Sånn. Det er basically det jeg må gjøre. Altså, det eneste jeg kan gjøre nå, er å bare kontra meg, liksom. Det eneste jeg kan gjøre. Folk kan ikke se det der, liksom. Jeg må hente meg her. Tusen takk. Ikke ring noen som helst, ok? Ikke ring. Sånn. Og det er alt jeg må gjøre. Jeg må stå her, og så må jeg vente. Altså må jeg bare se at jeg skal bare legge seg ned. Haha, det går folk utenfor, det går folk utenfor. Det går folk utenfor. Jeg kødde ikke. Jeg var pekker nå, så jeg var faktisk panikk. Dette er ikke noe for meg. Herregud. Jeg går ikke, vet du. Jeg går ikke. Hvert øyeblikk nå, så åpner vende seg. Jeg kaller det. Hvert øyeblikk. Jeg må bare være sikker på at de her ligger ned og ikke gjør en dritt. Alright, nice. Da er vi inn. Der åpner vi seg. Deilas. Get up, and I will put you back down. Ah, shit. Ei. Fortsatt. Ah, shit, ass. Alright, kjapt oppdatering. Nå er cirka ett minutt igjen til denne åpnet. Da kan vi ta pengene, så kan vi bare ta og stikke av, egentlig. Kanskje vi klarer å faktisk få et suksessfull run. Det har vært supert. Van er borte der. Aha. Ok. Så jeg gjør egentlig bare fortsatt det jeg alltid har gjort siden jeg først bare gikk ut, skulle du si. Alle sammen, jeg må bare fortsette å bare si at de skal bare være på bakken. At de ikke kan ta frem telefonen sin. For en gang de tar frem telefonen sin, så er jeg screwed, ass. Hvert sekund nå, hvert sekund nå. Der, vet du, nydelig. Da er det åpen. Ok, legg den på bakken. Sånn. Ta pengene. Ned på bakken. Å, vi er på det, vi er på det, vi er på det. Vi tar mer peng. Mer peng, mer peng. Vi skal ha med alt. Vi skal ha med alt. Vi skal ikke, jeg kunne ikke. Jeg skal ikke la noe som helst det. Ligge igjen. Altså, jeg skal ha med absolutt alt. Absolutt alt, absolutt alt. Ingen av dere skitungene her. Må komme på telefonen. Ingen. Jeg kunne ikke. Men en gang er det en kjent telefon, da. Rett bort til skuddet. Ok, jeg tror jeg klarer det ganske fint nå, egentlig. Karen. Ingen ser meg. Den kan egentlig bare ringe politiet etterpå når jeg kommer meg vekk med alt sammen. Herregud, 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 herre Jesus, fred Kristus på det hele korset i Jerusalem. Sånn, ta med den siste nå, ta med den siste. Jeg tar med den siste og stikker av. Sånn. Jeg orker ikke å bry meg når jeg tar telefonen nå, altså, for nå er jeg ferdig. Nå er jeg ferdig. Siste nå, siste nå, siste nå, siste nå. Der. Har vi alt av penger. Secured. Nydelig. Nydelig. Klarer vi å ta dem her også? Den klarer vi ikke å ta. Jeg må skjønne om det er noen andre ting her.
Er noe jeg mangler, liksom? Etter at det mangler. Sorry. Ok, men da er vi for alle bak igjen. Vi har det, vi har klart det. Med mindre jeg kan prøve å ta så pikken opp da, egentlig, for å se på hva som skjer her, egentlig. Hva som er inn her? Er det noe spesielt greier, eller? Her er muligheten til å ta liksom absolutt alt her. Men for 4000, det er nesten ingenting. Det er bare brev liksom, det er jo ingenting noe spesielt her. Nei, det er bare bøker og sånn piss, jeg orker ikke det der. Da har vi klart det vi skal ta oss gjør. Nydelig. Og det er egentlig det som er basically alt vil. Vi har klart å rane banken uten at vi ble oppdaget av politiet. Så da har vi klart det. Enkelt og greit. Deilig, ass. Let's go. Så jeg bare whoop, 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 whoop. Ok, kontrakten gir oss 250.000. Vi fikk 780.000. Og vi fikk instant 11.000. Helt vilt, ass. Helt vilt, ass. Kult, fett, og da klarte vi seriøst å rane banken da, at noen faktisk tok oss. I alle fall da ønsker jeg å si tusen hjertelig takk for at dere så på videoen her. Jeg kan seriøst si at det å rane banken, det er ikke noe for meg. Så har vi klart, det er faktisk overraskende bra. Det var også på Very Hard, så det var egentlig for så vidt ganske vanskelig. Jeg har ikke spilt det jeg spiller så veldig mye, bare litt annet for mange år tilbake når det først kom ut. Men nok gang igjen, tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Husk å legge en stor tommel opp, husk å legge en kommentar i kommentarfeltet. Og husk å abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det før, så får du ha en fantastisk fantastisk fin og videre. Ok, ha det da.